27. november, da må du følge litt med på Kanal Digital og på Get, så kommer det nå nemlig en helt ny TV-kanal. Motor det handler om, det Automotor og Sport TV, og der skal vi nå, det mye tyske ting, dette TV-kanal som går i opp til 20 forskjellige land, og vi har laget en del norske programmer også som kommer. Garasjen kan gå der, som vi har laget mange år. Jeg kan også gå i Tyskland opp til 20 land, og vi har et program som heter Min Motorsport, og det Garasjen. Fastlap lager vi, Garasjen Gold. Veldig gøy, Min Motorsport, følger vi rett og slett 5 programmer per motorsport. Garasjen kjenner dere, Fastlap, da jeg så bortsett at jeg får lov til å være her i uke i måneden i Tyskland og teste superbiler. Og så har vi Garasjen Gold, veldig vakre, fine biler. 27. november vi i gang. Følg med.